arkeologene ankom Lendbreen på Lomseggen i Breheimen nasjonalpark. De skal opp i høyden til iskanten for å lete etter og samle inn funn fra fortiden. Lomseggen skiller bygdene Lom og Skjåk i Nord-Gudbrandsdalen. I forhistorien gikk det en ferdselsrute over Lendbreen. Mange gjenstander ble tapt under ferden over fjellet, og noen av disse havnet i isen. Kraftig nedsmelting av Lendbreen de siste årene har ført til at hundrevis av de gamle gjenstandene har smeltet frem. Det er 4. august 2011. Arkeologene jobber systematisk langs overkanten av Lendbreen. De gjør et helt spesielt funn denne dagen. Da er vi i overkant av Lendbreen. Vi har startet dokumentasjon og innsamling av et tekstilfunn. Det som ved første øyekast ser ut til å være et sammentullet stoff, er en svært godt bevart kjortel fra 300-tallet etter Kristus. Dersken, det er hele greia. Det er helt fantastisk. Norges eldste klesplagg, 1700 år gammelt. Stoffet er vevet av nøye utvalgt saueull. Snittet er enkelt, og flere lapper i baken viser at plagget har vært godt brukt. Lengden og formen viser at den ble laget til en spinkel mann eller gutt. Bare en håndfull tilsvarende plagg er bevart i Europa. Vi følger vardene langs den gamle ruta over Lendbreen. Her gikk det mann for 1700 år siden. Av en eller annen grunn ble kjortelen hans liggende igjen ved isen. Hvorfor? Det er et mysterium. Det måtte jo være et verdifullt plagg. Hvordan gikk man frem i jernalderen for å lage kjortelen? Hva slags råstoff og teknikker brukte man, og hvor stor arbeidsinnsats lå bak et ferdig resultat? Vi er på Hareidlandet på Vestlandet for å starte arbeidet med å lage en kjortel, slik man gjorde det for 1700 år siden. Det som vi ser bak oss her, det er villsau, eller gammel norsk sau. Og det er den saurasen som kanskje ligger tettest opp mot den typen sau som de hadde i jernalderen, og dermed den typen ull som ble brukt i kjortelen fra Lendbreen. Ullen til de gamle norske sauerasene er todelt, med et ytre lag av dekkhår og et indre lag av bunnull. Mens dekkhårene er vannavstøtende og fungerer som en slags regnfrakk for sauene, er bunnullen myk, varm og isolerende. Sånn, ja. Nå skal vi se. Poenget er jo at skal du få med den kvaliteten som det er på disse dyra her, på den ulla her, så det er et poeng å jobbe med naturen, altså på vente til disse at de slipper ulla. Da får du et hår som er lukket i begge ender, og som er helt andre både fuktighetsegenskaper og isolasjonsegenskaper sammenlignet med disse her som er kuttet. Da ser vi at det er mye bunnull her, men det er fremdeles også en del dekkhår. Sitter igjen. Veldig mykt og fint. Sånn. Det ble jo helt annerledes. Ja da. For å lage kjortelen trengte man 2,5 kilo bunnull, sortert i lys og mørk farge. Garnet i den originale kjortelen ble spunnet med håndtenn. Å spinne på håndtenn er tidkrevende. 10 håndspinnere har tatt tiden på seg selv. I gjennomsnitt brukte de nesten 11 timer på å spinne 50 gram.
Å spinne garn til en hel kjortel på denne måten ville ta 544 arbeidstimer, eller nesten 15 vanlige arbeidsuker for én person. Det ble så dyrt å håndspinne alt garnet til kjortelen at vi valgte maskinspinning ved Selbu spinneri. Stoffet i kjortelen er vevet på en oppstadvev. Varptrådene, de vertikale trådene, holdes på plass av tyngder i nederkant. Lena Hammarlund i Sverige har lang erfaring og er i gang med å veve stoffet til kjortelen. Hun bruker en avansert teknikk, slik de gjorde i jernalderen. Dette stoffet er vevet i en diamantkypert, men samtidig så har man lagt inn vekselvis lyste og mørke tråder. Ja. Og de vekselvis lyse og mørke trådene, de gjør ikke sant, at man får et spettet uttrykk, og da ser man nesten ikke de diamantene. Nei. Vi må helt innpå vi her for å se at det er et diamantmønster. Ja. Og jeg vever jo ungefær mellom 2-3 centimeter i timen når jeg har veldig stor konsentrasjon. Lena brukte 160 timer på å veve stoffet til én kjortel. Dyktige syrsker ved Heimen i Oslo skal nå sy kjortelen. Og ermene er jo også veldig smale da. Ja, de er veldig smale. Det har vært et spinkelt menneske. Ja. Vi har tittet litt på andre mål og sånn. Og det er veldig tynne de som passer i disse ermene altså. Ja. Det er brukt tre forskjellige typer sting på den originale kjortelen. Dette viser at den ikke er raskt og tilfeldig sydd sammen. Lignende klesplagg er kjent fra den samtidige romerske verden. Kjortelen er ferdig. Å lage en kjortel fra bunnen av på gamlemåten tar om lag 760 timer. Med dagens timepris for håndverkere ville den kostet 380 000 kroner. Hvorfor ble et så verdifullt plagg liggende igjen i et fjellpass for 1700 år siden? Hvem var den spinkle mannen som eide kjortelen? Gjennom helt nye analysemetoder planlegger nå arkeologene nye prøver av ulla for å finne ut hvor kjortelen kom fra. Ble den laget i Gudbrandsdalen eller et sted langt borte? Kanskje kjortelen har en lang, eksotisk historie bak seg, før den på mystisk vis havner i lendbreen.